Jeg skal egentlig si noe, jeg har 15 minutter på å si noe som normalt sett vil bruke en uke på. Så det stiller store krav til meg i dag. Men jeg skal prøve så godt jeg kan. Du kan si, det som skjer i flere, blant annet Holger Berg har vært inne på dette her med okkupasjon. Så jeg tenkte å si noen ord om det. Hva dette her egentlig, for vi hører hver eneste dag i media at om de palestinske, okkuperte palestinske områdene. Og spørsmålet er jo, stemmer dette? Er områdene på Vestbredden, og når jeg sier Vestbredden, så mener jeg altså Øst-Jerusalem, Judea og Samaria, er de okkuperte? Og for å finne ut av det, så må vi selvfølgelig se på definisjonen på hva en okkupasjon er. Hva sier fasiten? Er det en okkupasjon, eller er det ikke det? Og skal vi se her. Men først skal jeg si litt historikk her. Romerne var de første som kalte de jødiske områdene for Palestina. Og det skjedde faktisk talt fra 135, og siden har jødedommen og senere også kristendommen vært synonymt med Palestina. Helt frem til, vil jeg si, 1969. Altså i 1834 år var Palestina synonymt med kristendom og jødedom. Så følger vi opp med å si at ottomanske riket, de hadde kontroll over områdene i Palestina fra 1517 til 1917, altså 400 år. Og det var i for seg vel og bra. De hadde ingen benevnelse Palestina på områdene, men de hadde kontrollen over områdene. Og her ser man det ottomanske riket i utbredelse på sitt største, altså rundt Middelhavet omtrent, og rundt hele Rødehavet. Og så kommer, så vil jeg si også at jøder og arabere, de hadde ingen stat på denne tida. Jødene hadde en nasjonalbevegelse som arbeidet for å få en stat i Palestina. Men ikke noe mer enn det. Og så kom Første verdenskrig, og det skjedde store endringer i Europa, i Midtøsten, i Afrika og så videre, med nye grenser på grunn av at det var noen som tapte og vant krigen. Og man fikk en ånd av avkolonialisering. De gamle koloniene, de skulle gis tilbake til urbefolkningene i området, og det skulle skje gjennom mandatordningen, som var egentlig bare en ordning hvor ressurssterke stater skulle hjelpe urbefolkningene administrativt, økonomisk og politisk til å bli egne stater. Det ottomanske riket tapte krigen, de kollapsa, og de ga områdene, blant annet i Palestina, over til de fire fremste allierte stormaktene. Storbritannia, Frankrike, Italia og Japan, de fikk skjøte på områdene, altså eiendomsretten, som det heter, over områdene i Palestina. Og på fredskonferansen i Paris så var jødene og araberne til stede fremfor de fire fremste allierte stormaktene som hadde skjøte på landområdene, altså, og prosederte sin sak. De la frem sin sak og ba om å få sine landområder. Jødene ba om Palestina, og araberne ba om å få Mesopotamia, som senere skulle bli Irak, og Syria. Og så skjedde det i Sanremo i 1920, i april 1920, så skjedde det at de som hadde skjøte på landet, de ga landområdene videre til araberne, muslimene,
og til jødene. Jødene skulle ha, fikk Palestina. De fikk rettighetene til Palestina. Og de opprettet altså tre mandatområder, som man ser her. Araberne fikk områdene i grønt, de fikk rettighetene til Syria og Irak, og jødene fikk Palestina. Det som er verdt å merke seg, det er jo at jødene og araberne den 3. januar, rett før fredskonferansen i Paris startet, så gikk de inn en avtale om å støtte hverandre. Araberne skulle få de største områdene i Irak og Syria, og jødene skulle få Palestina. Det var de enige om da de prosederte sine saker for de fire fremste allierte stormaktene i februar 1919. Og det var det de fikk i San Remo-resolusjonen, som man ser her. Mandatet for Palestina, der er det en veldig viktig ting å kjenne til hvis man ønsker å sette seg inn i dette her. Og det er, hva var grensene for Palestina? Hva var det grensene for Palestina var? Jo, de blir bestemt utifra de områdene hvor jødene hadde sin sterkeste tilknytning. Det var de områdene, altså jødeland, som blir kalt for Palestina, det skulle grensene for disse områdene bli fastsatt utifra den historiske tilknytningen jødene hadde til områdene. Så sånn blir det seende ut etter at man hadde gått etter i sømmen og undersøkt hvor jødene hadde sin historiske tilknytning. Og med det så følger det egentlig nesten helt direkte at hele Palestina skulle bli en jødisk stat. Og ikke nok med det, men denne palestinske staten, altså den jødiske staten, den skulle alle jøder i hele verden få lov å komme tilbake til og reetablere seg i. Og det innebærer jo at alle jødene, de fikk rett til palestinsk pass. Og det fikk de når de kom til Palestina, så fikk de palestinsk pass. Så skjer jo det allerede i 1921, at Storbritannia helt urettmessig og i strid med den avtalen de hadde forpliktet seg på i forhold til de fire fremste allierte stormaktene, Storbritannia, Frankrike, Italia og Japan, så brøt de den avtalen, og så ga de, riktig nok midlertidig, men det ble en permanent ting, vekk 77% av jødeland til araberne, hasjimittene fra Saudi-Arabia. Og i dag, Eredeforsamling, så er det slik at man helt seriøst stiller spørsmål om man bør gi vekk ytterligere områder av de som er igjen av områdene som skulle gå til jødene. Så det er situasjonen i dag. Man hører i dag om at Israel okkuperer Vestbredden. Men for å avgjøre det, for hvis det er noen som er i tvil utifra det jeg allerede har sagt, om at Israel har okkupert palestinske områder fra 1967, så vil jeg vise dere litt i denne her. Disse her reglene om ulovlig okkupasjon, de fremgår av Haag-konvensjonen av 1907 og Genève-konvensjonen av 49. Og hva sier de? Hva er en ulovlig okkupasjon? Jo, en ulovlig okkupasjon, det er når man tar land fra en annen stat. Altså, okkupanten må da gjennom militær makt skaffe seg kontroll over et område som hører inn under annen stats suverenitet. Sant? Og da blir jo spørsmålet, hvilken stat er det Israel okkuperte fra 1967? Og
det som er helt utrolig, sant, at det er jo et veldig enkelt spørsmål å svare på. For det har aldri vært noe arabisk stat med, i Palestina. Aldri vært noe arabisk stat. Så en palestinsk-arabisk stat har Israel aldri okkupert. Det som eventuelt kunne være en problematikk, det er i forhold til Jordan, som kontrollerte områdene fram til de angrep Israel i 1967. I 19 år, fra 1948. Men at Israel okkuperte områdene i 1948, at vi er en angrepskrig mot Israel, og gjorde det jøderent i Øst-Jerusalem og på Vestbredden, det skaffer de selvfølgelig ikke noe rettigheter til landområdene. Det er jo veldig innlysende. Og skulle man likevel være i tvil om dette, så er det jo bare å vise til den normaliseringsavtalen som Israel inngikk med Jordan i 1994. Hvor Jordan i realiteten har fraskrivet seg noe krav til Vestbredden. Så spørsmålet er veldig enkelt og det å svare på. Og det her bringer oss videre til neste spørsmål. Og det er jo hva var grensene for Israel i 1948? Det er ikke noe okkupasjon i 1967, men hva var grensene for Israel i 1948? Og her finner man et absolutt og universelt folkerettslig prinsipp som heter juti possidetis juris, og det innebærer kort sagt at grensene for Israel i 1948, det er de, altså på den 15. mai 1948, det er de samme grensene som Storbritannia administrerte under Palestina-mandatet den 14. mai 1948, altså dagen før. Det er akkurat de samme prinsippene. Her er et universelt prinsipp. Det er et absolutt prinsipp som gjelder alle tilsvarende saker. Så da er det jo spørsmål om, rett og slett, om det hadde skjedd noen endringer fra 1948. Har det skjedd noen endringer som gjør at vi må justere de grensene i forhold til det som var grensen i 1948? Det er jo da spørsmålet. Og tro meg, jeg har gått igjennom alt i løpet av de 10, 12, 14 siste årene, så har jeg gått igjennom alle disse her tenkelige og utenkelige tilfellene. Og bare for å ta en kjapp gjennomgang av de noen av disse her elementene, så skal jeg ta det frem. Det hevdes jo at Palestina-araberne har en selvbestemmelsesrett, sant? Det er et sånn typisk politisk begrep som gjøres. Man skulle av og til tro at de lager sånne begrep for å villede folk. Fordi dette er et politisk konsept. Det har ingenting med retten til suverenitet å gjøre. Sånn. Selvbestemmelsesrett er et politisk konsept som går egentlig på for å bestemme sin egen politiske status og forfølge sine sosiale, kulturelle og økonomiske ambisjoner, om du vil. Det er sånne ting. Det har ingenting med suverenitet å gjøre. Så da skulle det være et ganske greit svar på akkurat det her. Når det gjelder demarkasjonslinjene fra 1967, som de heter, demarkasjonslinjene fra 1967, så er det slik at det er jo egentlig de grønne linjene fra 1949, hvor Jordan og Israel inngikk en våpenhvileavtale. Og der satte en oberst fra Israel og en oberst fra Jordan, jeg tror det var den jødiske obersten som hadde en grønn penn, og de markerte da midtlinjen mellom de militære posisjonene akkurat på det tidspunktet.
våpenhvilen vi inngått. Og det blir til de grønne linjene. Og i den våpenhvileavtalen der, så fremgår det helt eksplisitt at disse grensene skulle ikke ha noen som helst betydning for de territoriale grensene mellom landene. Men ikke nok med det. Men vi vet jo veldig godt, det er et absolutt og sikkert prinsipp i folkeretten, at man kan ikke erverve landområder gjennom en angrepskrig. Altså, man kan ikke angripe et annet land og så hevde retten på de landene, sånn som Russland gjør nå overfor Ukraina. Sant? Når det gjelder Russland, så er jo stort sett alle enige, i alle fall Norge, om at Russland kan ikke ha noen rettigheter til landene. Men sammenlignet var det med Jordan. Jordan og flere andre arabiske stater, de angrep Israel den 15. mai på uavhengighetsdagen sin i 1948. Det skapte ikke noe rett der heller til landområdet. Resolusjon 242 som kom i november 1967, det var Sikkerhetsrådet som traff den resolusjonen, hvor det ble sagt at Israel skulle trekke seg tilbake fra landområder som var okkupert. Jeg kunne ha sagt mye om det, men jeg skal bare si det veldig klart. Det er ikke snakk om noe okkupasjon. Det er ikke snakk om at Israel trenger å trekke seg tilbake fra de områdene, for de er ikke okkupert. Så det er ikke noe i strid med denne sikkerhetsresolusjonen som vi truffet da, og som er en av de få bindende resolusjoner fra Sikkerhetsrådet. Og det blir bindende fordi at begge partene vedtok det. Til slutt, Oslo-prosessen, skaper den noen endringer i disse grensene? I Oslo-prosessen så inngikk de som kaller seg for palestinere i dag, som er egentlig arabere og har aldri vært palestinere før 1964, heller kanskje ikke før 1969, de inngikk en avtale med Israel i Oslo-prosessen fra 1993 om jurisdiksjon på Vestbredden. Sant? Jødene var snille, sånn som de alltid pleier å være, alt for snille, spør du meg. De ga da jødene en viss jurisdiksjon i A- og B-området på Vestbredden. Og Israel skulle beholde full jurisdiksjon på C-områdene. Dette skapte jo selvfølgelig ikke noen endringer i grensene, snarere tvert imot. Det er mer sånn at akkurat den avtalen der, den forsegler jo nettopp konklusjonen min på at ikke det er noe okkupasjon. For vi kan ikke rettslig sett gå inn en avtale om en jurisdiksjon og så etterpå kalle det for okkupasjon. Det tror jeg faktisk en syvåring kunne ha skjønt var naturlig. Så folkens, konklusjonen, den er veldig klar. Israel okkuperer ikke Øst-Jerusalem, Judea og Samaria, fordi man kan egentlig ikke okkupere sine egne områder. Takk.